Ok, hei alle sammen, og hjertelig velkommen til min aller... Oi, vet du hva? Jeg er innsett nå. Jeg har filmet, prøvd å rigge opp en sånn videoblogg der, skjønner du? Ved sengen, sånn blir det, der. Med lys og lampe og alt mulig sånne ting, for at det skal se kult og proft ut. Men det ble bare så klein, den første videobloggen jeg har filmet inn. Så jeg må rett og slett bare gjøre sånn som det her, ta frem en kamera og filme. Ikke bry meg særlig om lys, drite litt i dette håret her, og bare lage en videoblogg. Så alle sammen, bort fra denne utrolig teite introduksjonen her, hjertelig velkommen til den aller første videobloggen på joachimleven.no, dere! Woohoo! Uansett, det jeg skal snakke om er i hvert fall musikkvideoen min, Scream It Out. Grunnen til at jeg lagde musikkvideoen er jo fordi at som regissør så drømmer jeg jo alltid om å skape film med temaer som står meg nært, og et av de temaene som er aller nærmest er jo kampen for homofile rettigheter. Så her er i hvert fall litt behind the scenes materiale. Håper dere liker det, og legg merke til en litt sånn småspent Joachim på premierdagen. Jeg har også filmet litt videoblogg fra da jeg kom ut med musikkvideoen, fordi at det som var veldig gøy var at ingen visste noe særlig om denne musikkvideoen, bortsett fra nære venner og familie. Så det kom nok som et ganske stort sjokk for veldig mange. Så håper dere liker det. Hæ? Er du klar? Jeg tror det. Første gang jeg er foran kamera. Det blir spennende. Hva er det jeg gjør? Ok, det er kleint nå, men det blir ikke kleint i videoen. 1, 2. Jeg filmer. Bra! Det går bra? Er ikke det koselig? Er du lei deg, Ludvig, for at du ikke får banka meg? Ja, vi bytter. Men der kan man klamme. Han ville veldig gjerne banke meg, skjønner du. Han har vært med i et sweatshop. Og det her er min bror. Det er broren min. Er han hyggelig? Mandag 8. september, 10.30. Jeg har lett opplagt ut musikkvideoen min. Ute, online. Skummelt! Etter 1,5 time, kun ved hjelp av sosiale medier, har jeg faktisk fått til mitt aller første intervju nå. Og det er med magasinet Blikk. Jeg er på vei til byen. Til mitt første intervju! Gøy. Jeg gleder meg. Nå sitter jeg egentlig bare og sender masse meldinger på Facebook. Men du kan ikke filme meg nå, jeg er bare så sykt lei. Ok, nå skal jeg ringe Alexander Rybak. Greia er at jeg må ringe alle jeg kjenner, alle kontaktene mine, bare for å strø videoen. Velkommen til mobilsvar fra Telenor. Hallo Alex, du, jeg bare lurte på om du kunne ringe meg kjapt tilbake. Jeg har noe veldig kult å fortelle deg. Ha det. Ok, nå har jeg vært på intervju hos Blikk, mitt første intervju, og det gikk veldig, veldig bra. Og det er gøy å se at så mange av vennene mine er så positive og sprer videoen. Og håper så sykt at dette her når ut. For jeg er så gira på at denne videoen skal gå worldwide. Ikke le, Christian, av meg! Din dusj! Nå er klokka 21.10, og jeg gjør mitt andre intervju med en som heter Martin Holvik for gaysid.no. Så jeg håper at dette blir en bra artikkel. Og håper at jeg svarer bra nok, da. Åh, jeg skriver det. Og du ringer det. Jeg tar det. Ja. Hvem er dette her for noe, da? Nøtter, du svarer på spørsmålene med tastene på telefonen. Og hvis du ønsker å høre et spørsmål en gang til... Spørreundersøkelse! Jeg trodde du var en journalist. Hvor fornøyd er du i dag på en skala fra 1 til 14? 100, da. Jeg er veldig fornøyd. Sitter fortsatt og skjelver. Hvorfor det? Fordi... Det er ikke hver dag du gir ut en egen låt og musikkvideo, da. Jeg gjør det hver dag, ja. Så det er morsomt at jeg er den personen som er foran kamera, og som får litt oppmerksomhet. Så tøft det. Ja.
Nå er klokka 11. Jeg fant nettopp ut at låta mi ligger på 95. plass på iTunes. What? Der er den 95. plass over Avicii. Oh my god! Klokka er nå 12:30, og premieredagen er nå over. Jeg har spredd som faen denne videoen nå til alle venner jeg kjenner og spurt rundt omkring, og håper virkelig at videoen blir catch up nå. Og nå er jeg veldig, veldig sliten, så må sove litt. God natt, alle sammen. Vi ses. Håper dere likte behind the scenes-materialet. Jeg synes det er i hvert fall veldig morsomt å tenke på at musikkvideoen har totalt 24 000 visninger på YouTube nå. Den har 10 000 streams på Spotify, og da fikk jeg melding. Den har faktisk vært på en liten periode i 2-3 dager var den på 46. plass på iTunes Norge-lista. Alexander Rybak endte jo opp med å dele den. Jeg fikk tak i han til slutt. Så han delte musikkvideoen for sine 70 000 følgere på Twitter. Så det er veldig, veldig gøy at han gjorde det. Og så er det morsomt å se at jeg har fått så mange fine tilbakemeldinger fra kjente og ukjente. På grunn av Sweatshop-serien, de skrev om det ganske mye forskjellige steder i verden, men i Brasil så var det en nettavis som heter G1, som skal vist være en av de største nettavisene i Brasil faktisk, skrev om Sweatshop-saken, så skrev den også om Scream It Out på slutten, og det gjorde faktisk at jeg fikk sånn type 150 friend request på Facebook, og flere fanmails fra forskjellige gutter som syntes det var veldig tøft av meg, og en veldig bra musikkvideo. Så det er det som er gøy å se, er at man kan skape noe som rett og slett kan være med å spre seg så mye. Og det her ble jo ikke akkurat noe worldwide hit eller noe som helst, men jeg synes det er gøy at man, jeg håper at veldig mange har lyst til å prøve å bli, hvis man har lyst til å bli kjent, så er det den måten man har lyst til å bli kjent på, og rett og slett bare skape noe, fordi at det er noe som står en nært, og dette her er rett og slett en video som har blitt veldig nær for meg, den betyr mye. Og jeg sitter egentlig inne med en følelse at jeg er veldig, veldig stolt da. Jeg håper i hvert fall dere likte videobloggen, og vi ses her for snart. Bye bye. Bye. Bye bye. Jeg har ikke skuddet kammer.